Takk skal du ha, president. Det største og viktigste valgløftet som ble gitt fra Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet i fjorårets valgkamp, det var at det skulle satses 100 milliarder kroner mer på vei og bane. Dette løftet ble godt mottatt, selv om de fleste nok vil være enige med Høyre i at behovet er enda større. Det er behov for bedre veier for at bedriftene skal kunne komme ut på markedet med sine varer. Det er behov for mer kollektivtransport av hensyn til miljø og fremkommelighet, og det er behov for tryggere veier av hensyn til de alt for mange trafikkskadde. President, like etter valget så skrev statsministeren i Dagens Næringsliv at, sitat, «Staten har penger nok. Det viktige er viljen til å prioritere vei og bane». Det står i sterk kontrast til hva VG kunne fortelle på søndag, hvor en sentral anonym Arbeiderpartikilde sier, sitat, «Det er helt utenkelig at planen kan oppfylles fullt ut». Det gjør nok, president, at mange velgere sitter igjen med spørsmålet, ble vi lurt i fjor høst av Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet sitt løfte, eller er det slik at man nå ikke lenger klarer å foreta de vanskelige valgene som statsministeren påpekte i Dagens Næringsliv, nemlig at det er et spørsmål om å prioritere. Men det stopper ikke der, fordi at en anonym statsråd i den rødgrønne regjeringen, en statsråd i Stoltenbergs regjering, sier til VG, sitat, «Alle må kutte, også samferdsel. Det er jo veldig mye penger å hente der», sitat slutt. Og da er mitt spørsmål til statsministeren, er det slik at det løftet som ble gitt til velgerne ikke hadde full støtte i den rødgrønne regjeringen? Eller er det slik at statsministeren har gitt beskjed om at det skal kuttes også i samferdsel? Statsminister Stoltenberg. President, regjeringen har ikke hatt sin første budsjettkonferanse. Det er ingen i dag som kan si nøyaktig hvordan budsjettet for 2011 kommer til å se ut, simpelthen fordi vi ikke har startet arbeidet med budsjettet for 2011. Det jeg kan si, det er at de planer, de målsettinger regjeringen har trukket opp, blant annet i Soria Moria-erklæringen, i Nasjonal transportplan og andre steder, står ved lag. Så det betyr jo at Nasjonal transportplan står ved lag. Det betyr at den planen vi har i forhold til omsorgsløftet, opptrapping i forhold til eldreomsorg i kommunene står ved lag, kulturløftet, forsvarsplanen står ved lag, og det er mange andre planer som står ved lag. Det står også målsettingen og planen om å komme tilbake igjen til en bruk av oljepengebruk som tilsvarer 4% av pensjonsfondet. Så vi har mange målsettinger, mange planer, og så vil vi da i de enkelte budsjetter avgjøre hvor langt og hvor konkret vi kommer når det gjelder oppfølging. Når det gjelder transportplanen, så er det en plan der vi har virkelig vist at vi gjør det vi sa vi skulle gjøre. Den forrige regjeringen la fram en meget lite ambisiøs transportplan, mye mindre til vei enn det denne regjeringen har sørget for, og de greide ikke å oppfylle den planen. Så når det gjelder å bryte planer, så har altså Høyre lang erfaring. Vi la fram en vesentlig mer ambisiøs transportplan og har fulgt den. Denne regjeringen har gjennomført den forrige transportplanen og lagt fram en ny og enda mer ambisiøs transportplan. Allerede i 2010 tok vi et betydelig løft for å både øke bevilgninger til vei og til bane, i tråd med hva vi har lovet i transportplanen. Så våre planer står ved lag. Vi vil i de enkelte budsjettene redegjøre for hvor konkret og hvor langt vi kommer i oppfylling. Sanner til oppfølging. President, dette er vel det nærmeste man kommer et god dag mann økseskaft-svar. Vi kan gjerne krangle om fortiden, selv om jeg tror at det er lite formålstjenlig. Jeg tror at alle ser at mange regjeringer av ulik farge ikke har gjort nok. Men det som står fast er at Bondevik-regjeringen, regjeringen Høyre satt i, bygget flere kilometer vei enn det Stoltenberg-regjeringen har gjort i forrige periode, og det skyldes at vi klarte å få mer ut av veipengene. Jeg er enig i målsettingen at man skal komme ned til handlingsregelen, men handlingsregelen den handler ikke bare om hvor mye penger man skal bruke fra pensjonsfondet, men det handler også om hvordan man skal bruke pengene. Og det Stoltenberg var enig med Høyre og andre partier om da handlingsregelen ble introdusert, det var at oljepengene skulle brukes til å investere for fremtiden. I kunnskap, i forskning, i samferdsel og i skattelettelser for blant annet bedriftene. President, står statsministeren fast på det som var intensjonen i handlingsregelen, nemlig at man skulle prioritere investeringer for fremtiden? Statsminister Stoltenberg.
Ja, og det grunnen til at denne regjeringen har økt betydelig investeringene i samferdsel. Det mye som gjenstår. Det mange veier som ikke gode nok. Det mye jernbane som ikke bygget. Men det forhindrer ikke at vi har altså doblet jernbaneinvesteringene og økt veiinvesteringene med mange milliarder kroner. Så vi har fulgt opp vår plan. Den forrige regjeringen bevilget mindre enn den lovet, og greide ikke å følge opp sin plan. Og så sier jeg at vi har allerede i 2010-budsjettet hatt en betydelig opptrapping i tråd med transportplanen når det gjelder transport. Våre planer står ved lag, og så skal vi i de enkelte budsjettene konkretisere hvor langt vi kommer i å realisere dem. Det gjelder alle planene og alle målsettingene.